Vårets vann er nede I bekken, Askel. Det bare mye, det bare mye. Ja.
Hvis det var der. Det gjerne å være enda litt lengre for å gjøre det her. Yeah.
en rar lyd nå, eller? Hæ? Var det en rar lyd, eller? Nei. Var det noe stein som falt der, eller? Jeg kastet noe. Åja. Jeg trodde kanskje det var noe elektrisk som gikk i stykker. Der, ja. Så kan jeg egentlig ikke ha høreklokke på, men det er sånn her. Du burde kanskje hente den andre også, for å utnytte varmen. Ja. Hvor er det brannvæske som kommer da? Det blir litt Nei. Sånn.
den trenger, det ryker ingenting mer nå. Ikke bak rødmet. Det blir veldig bra, gutter. Du må ta oppe, du må ta oppe. Du må ta oppe. Thank you.
fin hammer. Ja, det er jo ordentlig en smihammer, det der. Thank you.